jævlig mange videoer til dere. Men det blir, av en eller annen grunn, så blir det sykt lavt, så jeg må rope. Så jeg bare lurer på hva man der nede tenker på. Jeg sitter bare, men jeg fikk ut et julegaven jeg fikk lag. Og jeg fikk laptop. En gullbag. Krem. Glad. Godteri. Mer godteri. Og enda mer godteri. Så fikk jeg sånn skjær. Og der er en kvart som heter det. Ja, det er så lett å gå med. Jeg fikk et sånt armbånd. Og så fikk jeg til armbånd. Og så fikk jeg en lydlås. Øredobber. Sånne her ting er også her. Glitter, ting, sånne ting. Nei, glitterøyenskygge, med 100 farger. En sånn fat eller noe, jeg vet ikke helt. Påski. Pipa. Negler. Mascara. Den er jeg veldig glad for. Det er yndlingsmaskaraen min. Jeg har bare fått litt syke. Enda mer mascara. Mascara. Og mascara, det er sånn, den her er sånn hvit. Den er fast. Det her gjør det sånn at jeg lenger litt første gangen jeg har på. Og jeg gleder meg til å faktisk gjøre det. Øyenskygge. Lipgloss. Speil. Krem. Lakk fra han pappa. Det står hei Pia. Ha en kjempefin julekos av masse med budskap. Prøv å se på side 110, kanskje det ligger noe gjemt der. Kjempeglad jeg skrevet. Og det var da jeg fikk den her. Og så fikk jeg 2500 kroner av pappa. Så tusen takk for det, pappa. Kjempeglad. Ja, den her skal ligge og lese i hele. Spase. Tusen takk, Milen. Den er kjempeglad for. Jeg liker det sånn. Øredobber. Ansikt. Masse. Sånn her kuding. Sånn. Det er sånn her øyenskygge. Mascara. Og så bananting. Og så lipglossing og pudder. Fliseklemmere. Et råfett smykke, er det ikke det? Armbånd. Mer penger. Gavekort på 300 kroner på Jekko. Gavekort på 75 kroner på, hva det heter, Bohus Kino. Gavekort på 100 kroner på Big Box, tusen takk Ingrid. En krem som har ønsket meg, tusen takk Ingrid. Sjokolade. Jeg liker sjokolade. Øredobber. Enda mer øredobber. Øredobber. Toalettmappe. Verdens fineste. Mer øredobber. Og så fra mamma. Og så fikk jeg TV og en dunpyte. To dunpyter. Tusen takk for det. Og en sånn her. Jeg har ikke gått sånn her i jula.
Eller slutt, da. Og klapper hodet. En dritbra sletthånd. Den er rosa og hvit. Og den er dritbra. Jeg har allerede tatt den ut. Og jeg elsker den. Jeg skal lage en bål med den. Jeg tror det her og det her og ja, disse to og TV-en og boken, Huden og Justin Bieber-boka og pengene var årets gave. Altså, Converse er ønsket så lenge jeg selv vil. Det er på alle julegaver fra forrige år, og jeg er sykt glad for alle sammen egentlig. Og for alt. Tusen takk. Og jeg har det kjempejul, og jeg håper at dere også har hatt det. Og så god jul videre, og så snakkes vi i morgen. Så ha det. Vi ses i nærmere. Ja, jeg tror det. Ja. Ha en god jul, ha det.